I denne presentasjonen skal jeg snakke litt om flerspråklighet som ressurs i undervisningen. Det fungerer litt som en introduksjon til, ja, til bruk av flerspråklighet mer generelt, men også rettet mot bruk av flerspråklige fortellinger som kommer i en annen video. Når vi snakker om språklæring, så handler det egentlig om ganske mange forskjellige ting samtidig. Man kan dele det inn i to dimensjoner eller to områder. Det er kalt for en språklig eller kognitiv dimensjon, og det er kalt for en sosial dimensjon, altså område. Når det er sagt, så går disse her ganske mye over i hverandre. Det er ikke alltid så meningsfullt, eller hva skal jeg si, det er ikke alltid så lett å skille dem fra hverandre, men jeg tenker at det kan være ganske nyttig, i alle fall på et analytisk nivå. Ofte når man snakker om språklæring, tenker man gjerne på grammatikk, ordforråd, lydsystemer og den type ting, og gjerne også det å kunne kommunisere med andre, det å uttrykke seg, gjøre seg forstått og så videre. Og det er selvfølgelig en veldig, veldig sentral del av språklæringen. Men språklæring vil alltid, eller språkundervisning, språkopplæring vil alltid finne sted i en viss sammenheng. Det vil være, inngår relasjoner mellom lærere og innlærere, og så videre. Så det vil alltid være, det er flere aspekter som er relevante her. Og på en måte viktig å ha med seg, kanskje særlig som en lærer, da, og på en måte ha og være kjent med at språklæring ikke bare handler om å tilegne seg vokabular eller triks for å kommunisere, men det er også ta hensyn til deltakernes bakgrunn, hva de er interessert i, ta høyde for liksom, maktperspektiver og så videre i den relasjonen som undervisningen foregår i. På liksom overordnet plan. Jeg tenkte jeg skulle si litt kort om de ulike aspektene. Det er mange muligheter andre steder for å fordype seg i det, men jeg tenkte jeg skulle bare overordnet si noen ord om disse her. Når vi snakker om flerspråklighet og i voksenopplæringen, så er det flere, hva skal vi si, argumenter for å trekke det inn, eller flere måte fordeler. Og det ene, skal jeg si, området eller aspektet handler om fordeler det har knyttet til læring, og knyttet til for eksempel metaspråklig bevissthet. Det å liksom være kjent med språket som et system, ha en forståelse for hvordan ulike aspektene, sånn som fonemer og morfemer og så videre, settes sammen, få en forståelse for grammatikk. Det er jo noe som barn, når de begynner på skolen, og for så vidt også før det, gjerne utvikler, og flerspråklige barn er så kjent for å ofte være bedre på det, og en av fordelene som man gjerne snakker om, når man snakker om fordeler ved flerspråklighet hos barn. Hos voksne er det nok, eller voksne som lærer å skrive, eller skal si, som ikke har noe tidligere skolegang, da, eller som har veldig lite av det, så er det nok mindre, det er nok mindre forskning på det, mindre kjent enn blant barn, men jeg tenker at det er nok, det kan være fordeler å trekke inn og sammenligne språk, på ulike vis, altså morsmålet og målspråket, det språket man lærer, da, norsk gjerne i den sammenhengen her. Det betyr ikke nødvendigvis at man skal legge veldig mye vekt på det, og akkurat hvordan det kan gjøres, det
kan også diskuteres, da, men det i hvert fall noe som det å trekke inn morsmålet på et eller annet vis, det kan være en fordel knyttet til dette her, knyttet til sammenligning, og få litt perspektivet på språket som system. Et annet aspekt, som for så vidt er ganske, skal jeg si, ganske sosialt også, ikke så rent kognitivt, men det har å gjøre med å bruke språket til å diskutere seg mellom i grupper, S1-grupper, altså deltakere som har samme morsmål, første språk, S1. Det å kunne oversette ord, for eksempel, det å få forklaringer, enten innad i en gruppe eller med språkhjelpere, ikke sant? Det kan være en del fordeler der, en del muligheter. Og kanskje særlig for folk som har liten, eller som ikke kan lese og skrive på morsmålet, så har de ikke så mye støtte i skriftspråket og mulighetene det gir, ikke sant? Og da blir den muntlige biten som gjerne er knyttet til ord, forklaringer, oversettelse, den type ting, blir kanskje viktigere enn for mer, voksne med lengre skolegang eller med mer etablerte skriftferdigheter. Ellers så er det også det er kalt kognitivt redskap, altså det at flerspråklighet fungerer som et redskap for å for å lære, for å tenke, for så vidt, for å på en måte tilegne seg informasjonen det man skal lære. Det har å gjøre med forståelse, diskusjon, lesing, det å kunne snakke sammen og forklare hverandre, men også det kan også liksom være å komme i gang med å tenke om noe. Hva vet jeg om dette fra før, for eksempel? Hva forstår jeg ut av en tekst? Altså den type ting som handler om, ikke nødvendigvis, altså det kan være en overgang her mellom liksom forklaringer og så videre, men det å komme i gang med å snakke om noe, aktivere forkunnskap, den type ting, altså morsmålet kan også ha en funksjon på den måten. Notatskriving, for eksempel. Det er også for de som ikke kan lese og skrive på morsmålet, så er det også kan være ganske nyttig å bruke lyd. Det er ganske lett å spille inn lyd, ikke sant? Så man kan ha en slags lydordbok, lese inn ord, for eksempel, på norsk og morsmålet, og bruke det som en slags ordbok, og ta notater da, gjennom en app eller noe sånt, noe som spiller inn lyd. Ordbøker er jo åpenbart nærliggende å tenke på, ikke sant? At man kan slå opp ord. Det er også muligheter, en del, eller enkelte ordbøker kan også kombinere sånn at man kan få lyttet på ordet, ikke sant, på morsmålet, for hvis man ikke kan lese det, så kan man kanskje høre det, at det fungerer på den måten, og så man kan ha både skriftlig og lydordbøker, da, eller kombinasjoner av dette her. Leksin er vel den mest kjente flerspråklige, eller største forståelse vi har på norsk. Inntrykket mitt er at den har ganske begrenset leksikon, eller altså ordtilfang på ganske mange språk. De vanligste ordene har den kanskje, men når man går litt utenfor liksom, mest høyfrekvente ordene, så er det ikke sikkert den har de ordene på arabisk eller sorani, kurdisk eller hva det måtte være, urdu og så videre. Så det er jo greit. Men den kan være en støtte på mange måter, kanskje særlig for å komme i gang. Tekster på andre språk og paralleltekster kan også være et sånn type redskap som man kan bruke. Wikipedia har muligheter for at man kan lese om samme tema ganske lett, eller det er lett å veksle mellom ulike språk, så teksten er jo ikke egentlig parallell i streng forstand, altså det er jo ikke nøyaktig det samme som står, men innholdet er stort sett det samme, ikke sant? Man kan lese om en bilde eller om demokrati eller hva som helst. Så det er jo muligheter der i alle fall, for å komme i gang med tema. Barneboker.no er også et eksempel som vi kommer tilbake til, hvor teksten er mer parallell i større grad enn Wikipedia, i alle fall.
Ja, det også muligheter for sånne tekst-til-tale applikasjoner, sånn at man kan høre en tekst, ikke sant, at morsmål, selv om man ikke kan lese og skrive på morsmål, så kan man likevel ha nytte av det, og det kan måtte bidra. Nå det litt begrensninger der, men det kommer nok mer i tiden fremover, tenker jeg, at det blir mer, hva skal jeg si, mer tilgjengelig. Det litt sånn i, ikke veldig godt etablert, men det finnes. Ja, et annet aspekt er ja, sosiokulturelle aspekter i mangel på et bedre ord, men i alle fall når vi snakker om språklæring og flerspråklighet, eller egentlig språklæring generelt, så er det mange, mange ting man kan si med relasjoner mellom lærer og innlærer, hvilke perspektiv man vektlegger, og ulike ting, men akkurat knyttet til språklæring, så tenkte jeg å trekke frem et par aspekter av dette her med å, ved å, skal jeg si, trekke inn, anvende på et eller annet vis i rom for førstespråket, foruten disse mer, skal jeg si, instrumentelle kognitive fordelene som jeg var inne på i forrige lysbilde, så handler det også om dette her med å verdsette flerspråklig kompetanse, at man posisjonere en innlærer som en som har en kompetanse som kan verdsettes og som man anerkjenner da, gjennom å la det komme til uttrykk på et eller annet vis, kan man si. Det kan også være knyttet til innlærernes bakgrunninteresser, hvor de kommer fra, hva de har gjort før, andre språk de kanskje kan, kulturen de har med seg, ting som selvfølgelig ikke bare handler om språk og flerspråklighet, men det er litt det skjæringsfeltet og kanskje mer relevant når man, hvis man for eksempel ber noen oversette, ja, hva heter det på ditt språk, ikke sant, så kan man snakke om det. Det blir en måte å bringe inn ja, bakgrunn, interesse, kompetanse på ulike vis da. I smått og stort. Dere er kanskje kjent med, snakker om et ressursperspektiv på språk i undervisningssammenheng i et bredere forstand. Og ja, det handler jo om blant annet det må vise respekt for deltakere, god dialog med deltakere, altså for eksempel det med å bli kjent med folk på gjennom talk da, og som vel er ganske, ganske vanlig, at man måtte komme i gang, folk som er nye må liksom bli kjent med rammene for hva som skjer og uttrykke seg og så videre. Det er en ganske, ganske sentral del, men også sånne ting som å trekke inn hverdagserfaringer, ting som måtte oppleves relevant, ikke sant? Det å snakke om ting folk er opptatt av, enten det er knyttet til mat, knyttet til barn, knyttet til jobbmuligheter, knyttet til altså, ja, fritidsmusikk, altså fritidsaktiviteter, den type ting. Er relevant, men også om måtte forholdet mellom skal si lærere og deltakere, dette er med hvilken måte posisjon man får, ikke sant, hvilken om man blir posisjonert som en liksom, elevrollen, ikke sant, som blir bedt om å gjøre ting, som blir på en måte liksom, gjort rundt, så kan det ja, oppfattes som en litt sånn blir en mer en skjev asymmetrisk relasjon. Så det er ulike aspekter knyttet til hvilken rolle man inntar, ikke sant, i en klasseromsituasjon. Jeg har satt opp en slags enkel matrise over ulike perspektiver, eller ulike forståelser, har vi kalt det.
i en ressursorientert forståelse og en såkalt problemorientert forståelse, knyttet til hvordan man ser på, eller hvordan man forholder seg til ja, folk som ikke, folk som har norsk som et andre språk. Men det er liksom forskjeller i hvordan man, ikke nødvendigvis akkurat hva man gjør, men mer på en måte holdninger og innstillinger og bakenforliggende, liksom ideologien som ligger bak, da, hvordan man møter folk. Om man ser på minoriteten som noe man må ta inn over seg og forholde seg til, kanskje ikke så overraskende, men også dette med at ja, mangfoldsperspektivet, at folk snakker ulike språk, er det et problem? Er det vanskeligere å få forklart ting eller få oversatt ting, eller er det noe man kan se på som en mulighet, en ressurs, en mulighet til å reflektere og lære og så videre? Ja, så ulike aspekter som har å gjøre med på en måte innstilling til deltakerne man har, hva man måtte legge vekt på, hvordan man forholder seg til det. Jeg tenkte jeg skulle avslutte med å vise til nettsiden Barneboken for NO og bare kommentere kort, hva skal jeg si, tanken bak og muligheten for å bruke den type fortellinger da, for voksne, selv om de selvfølgelig ikke egentlig er skrevet for den målgruppen og egentlig ikke har det som utgangspunkt. Ja. I alle fall, der er nettsiden, og jeg tenkte jeg skulle bare vise hvordan den ser ut både på nettsiden, den øverste bildet, Tom bærer en kasse med modne bananer, og den nederste, hvor du ser en PDF-versjon, hvor man ser teksten parallelt, da, mens her oppe så kan man veksle ved å trykke på amharisk, AM forkortelse, eller høre lyden, da, ikke sant? Så hører man teksten blir lest. Når det gjelder å bruke flerspråklige fortellinger, eller altså egentlig fortellinger skrevet for barn, for voksne, så har det flere poeng her. Det første, kanskje mest sentrale, er muligheten som ligger i parallelle tekster. For det er klart at man leser jo tekster av ulike slag, og hele tiden, eller altså, selv om det liksom er å snakke om bilder og den type ting, men man forholder seg til det, men ved å ha parallelle tekster så kan man lese samme tekst, altså enten enkeltsider eller forstått hele fortellinger, litt avhengig av hvordan man gjør det, hvordan man ser på det, nettopp for å forstå på det innholdet i teksten, og kanskje ikke nødvendigvis på enkeltord, selv om det kan gjøres i noen grad, men kanskje først og fremst på setnings- og fortellingnivå, eller på en måte på litt høyere nivå. Da. Lyd er også ganske sentralt her, i og med at det er ganske mange som, for den gruppen som ikke kan lese, eller ikke lese ordentlig på morsmålet, så er lyd ganske sentralt. Og det kan selvfølgelig være ålreit også å høre det på, vi er jo også norsk også, ikke sant, at man kan forholde seg til lyden og ikke nødvendigvis teksten eller bare teksten. Når det gjelder bruk av barnebøker sånn som på denne nettsiden her da, for voksne, så et par poeng. Det første er at utgangspunktet så vil man jo gjerne bruke tekster, bøker og så videre rettet mot voksne, ikke sant? De føles mer relevante, og de er noen kan man kanskje oppleve at det er litt sånn infantiliserende, at det er litt sånn barnliggjøring hvis man leser ting som barna leser på skolen. Men jeg tenker at det her for så vidt et poeng, det har også noe med å gjøre med hvordan man presenterer eller rammer inn, selger den nettsiden eller disse fortellingene. Ikke sant? Kan man presentere det som en mulighet til å lese enkle fortellinger? Her har man
ressurser som veldig forskjellige fra de man ellers kanskje har i en lærebok eller en nettside eller den type ting, ikke sant? Altså man har tilgang til noe annerledes. Det også flere fortellinger som har på en måte et høyt eller liksom voksent innhold med lavt språklig nivå. Noen av fortellingene på en måte litt sånn barnslige og tydelig rettet mot barn, men det også flere fortellinger som litt mer, skal jeg si, alvorlige eller ikke så, ja, litt mer generell karakter, for å si det sånn, eller til og med ganske mer alvorlig og ja. Så det altså et poeng at særlig enkelte fortellinger er egentlig ganske godt egnet for foreldre eller for voksne. Men har likevel et ganske lavt språklig nivå, ganske enkelt å lese. Det er klart at når man plukker opp en roman eller avis eller noe sånt nå, og leser det for innholdet, så vil det jo ofte være alt for vanskelig å lese, ikke sant? Selv for ganske erfarne brukere. Så ting som man har lyst til å lese er ofte veldig vanskelig å lese. Så det er altså liksom en balanse mellom å finne noe som faktisk er på et såpass enkelt språklig sett, eller på et lavt språklig nivå, men likevel har et innhold som at det kan være ålreit å lese. Og dette er jo, altså disse fortellingene er jo ment som et supplement til all øvrig undervisning, andre tekster og så videre. Det er jo ikke slik at man gjør dette her fire dager i uka og liksom litt andre ting på å si. Det er jo noe man kan gjøre innimellom som et supplement til øvrige tekster man leser, øvrig undervisning og så videre. Det er kalt familielitteratur. Det er kanskje ikke så etablert konsept i Norge, men i Nord-Amerika så snakker man om family literacy, som gjerne programmer hvor man retter mot at voksne og, eller foreldre og barn lærer sammen. Og muligheter her tenker jeg ligger i at deltakere kan enten lese fortellinger til barna, med barna, eller på en eller annen, altså det er ulike muligheter for å koble der da, koblinger der, altså barn leser til dem, altså det er måter å, det er altså liksom måte å presentere eller ramme inn disse fortellingene, at det er gode muligheter for å bruke dem sammen med barna, så kan begge lære. Og det er selvfølgelig nyttig for barna, altså hvis man har barn i skolealder eller ja, små barn da, så er det også en innramming, en måte å presentere dette her på. Nå jobber vi faktisk med å utvikle en tilsvarende nettside for voksne, men den er ikke ferdig. Jeg håper den kan bli ferdig i løpet av 2022, men vi får se. Jeg vil ikke love noe, men det krever en del tid og ressurser, for å si det sånn. Ja, jeg skulle bare avrunde med at det er gode muligheter for å lese mer om dette her. Om akkurat Barnebøk for Norge, så er det en liten artikkel i Bedre skole. Det er også en nettside, eller en, ja, hva skal jeg si, ja, en side på engelsk som ikke er så veldig lang, som beskriver, ja, egentlig et søsterprosjekt, men det er på en måte, i praksis blir det litt mye av det samme da, selv om det er på engelsk og ikke eksplisitt handler om barneboker, for ennå så er det et søsterprosjekt som er, ja, stort sett helt likt. Og av litt mer akademiske artikler og mer som bakgrunnsting, så kan jeg vel anbefale Bonnie Norton's Social Identity, Investment and Language Learning. Jim Cummins, også en veldig sentral forsker på flerspråklighet. Her er det en oversiktsartikkel som litt mer praktisk rett her, men også gir en del oversikt. Begge de to har jo skrevet veldig, veldig mye om disse temaene, og det var mange andre også gjort, men jeg tenker dette kan i hvert fall være et sted å starte hvis man vil lese litt mer om det. Det var det jeg hadde, så takk for meg.